Velkommen til Miraklet ditt. Mitt navn Svein-Magne Pedersen. Jeg evangelist og daglig leder i Misjon Jesus Leger. I min tjeneste som evangelist har jeg over 40 år presentert Jesus som frelser og helbreder. Bibelen beskriver Gud som miraklets Gud. Hvis du skulle ha fysisk eller åndelig behov, vil dette programmet passe godt for deg. På slutten av programmet vil jeg be for deg som syk og trenger helbredelse. Jeg vil også be en bønn for deg som trenger å få nærkontakt med Gud. I dette programmet skal vi også få se at Gud gjør mirakler i dag. Vi tok turen til Myre i Vesterålen og holdt helbredelsesmøte. Og husk, du kan se våre programmer på internett. Vi blir glade for at du tar kontakt med oss. Adressen finner du på skjermen. I dag vil jeg presentere boken «Snart kommer Jesus, Guds plan for endetiden». I en kaotisk verden, hvor det som har vært sant og rett blir rystet og forandret, spør mange seg selv, hva betyr dette? Hvordan vil dette ende? Finnes det svar på verdens problemer? Her er noe av innholdet i denne boka. Endetidstegn. Når kommer Jesus? Hvordan kommer Jesus? Skal menigheten gå gjennom den store trengselen? Israels plass i endetiden? Krigene som skal komme? Fakta om antikrist? Tusenårsrike? Verdens ende? Himmelens herlighet? Og mye, mye mer. Ta kontakt, så skal vi sende boka til deg. Vi utgir også bladet Legerom. Her kan du lese hvordan Gud har forvandlet mange mennesker gjennom et mirakel. Du kan lese mer om arbeidet vårt, og veien til frelse blir også klart presentert. Ta kontakt med oss, så skal vi sende Legerom til deg. Hver dag får vi Misjon Jesus Leger en rekke brev, mail og telefoner. Noen av brevene kan du se her. Mange ønsker å få forbønn, og mange vil fortelle at de har blitt helbredet. Med meg i studio har jeg min kone Solveig. Hun har med seg noen vitnesbyrd fra mennesker som er blitt helbredet. Dette vitnesbyrdet kommer fra en som fikk jobb etter forbønn. Jeg hadde vært sykemeldt i 8-9 måneder. I mange måneder hadde jeg søkt på jobber innen oljebransjen, men fikk ikke svar på søknadene. Så en dag så jeg på TV-programmet «Miraklet ditt». Da du ba de syke om å legge sin hånd mot din, gjorde jeg det også. Men jeg gjorde det med tanke på å få meg en jobb. Dagen etter ringte det en representant fra et oljeselskap hvor jeg hadde søkt på jobb. Han kunne fortelle at jeg hadde fått den jobben jeg hadde søkt på. Gud hørte min bønn, selv om den var litt utenom det vanlige. Fantastisk! Dette vitnesbyrdet kommer fra en dame som ble helbredet for allergi. Jeg har hatt allergi mot melk og alle slags melkeprodukter siden jeg var en liten jente. Jeg er 42 år nå. Laktoseintoleranse heter det. Bare en liten bit av en melkesjokolade gjorde at jeg ble dårlig. Etter hvert som årene gikk, ble jeg dårligere og dårligere. Jeg måtte undersøke nesten alt jeg spiste for å finne ut om det hadde laktose i seg. I en annonse kunne jeg lese at du skulle tale på Norge i dags sommerkonferanse på Bildøy på Sotra den 21. juni 2015. Dit kom jeg for å få forbønn. Møtet begynte klokken 17, men jeg fikk ikke forbønn før klokken 1:30 på natten. Det var ikke aktuelt å gå hjem, selv om møtet varte lenge. Jeg skulle ha forbønn. Endelig ble det min tur. Du spurte hva som feilte meg. Deretter la du hendene på meg og ba. Da kjente jeg en kulde og en merkelig prikking som gikk fra hodet og nedover nakken og ryggen. Hele kroppen ble fylt med en sterk kraft. Det var som et adrenalinsjokk. Noe skjedde, men jeg visste ikke hva det var. En uke senere spiste jeg ved en feiltakelse mat som hadde laktose i seg. En venninne av meg fortalte meg det, men tenk, jeg fikk ingen reaksjon i kroppen. For å sjekke om dette virkelig var tilfelle, tok jeg meg en is. Jeg fikk ingen reaksjon. Siden da har jeg spist is nesten hver dag.
Nå kan jeg spise hva som helst, for Gud har helbredet meg for laktoseintoleranse. Dette var stort. Dette vitnesbyrdet forteller om helbredelse fra tinnitus. I nærmere 2 år plagdes jeg med tinnitus på det venstre øret. For å dempe øresusen lå jeg med en radio i hodeputen om natten. Noen dager etter at jeg fikk forbønn fra deg, forsvant øresusen. Jeg har nå vært kvitt øresusen i flere år. Alt er mulig for Gud. Dette vitnesbyrdet forteller om et kjæledyr som ble helbredet. For en måned siden ringte jeg til deg for å få forbønn for undulaten min. I 2-3 måneder skrek den hele tiden, dag og natt. Det virket som om den hadde det vondt. Jeg kontaktet 3 dyrleger, men ingen kunne hjelpe. Jeg ringte til noen forbedere, men ingen ville be for en undulat. En dag fant jeg på å ringe til deg. Du sendte meg en salveduk. Den la jeg opp på fugleburet. Dagen etter oppdaget jeg at undulaten var blitt så stille og rolig. Siden da har den plystret normalt. Om natten er den helt stille. Du var den eneste som ville be for den. Takk, Soleil. Det var fint. Gud kan gjøre det mest utrolige. En undulat. Kunne han gjøre det for alle disse vennene? Ja, til og med en undulat. Så tror vi at han kan gjøre det for deg. Bli med i resten av dette programmet, så skal jeg be for deg til slutt. Mange syke ønsker å bli helbredet av Gud. I dag spør vi, hva er forutsetningene for at et mirakel skal kunne skje? I evangeliene leser vi gang på gang at de som oppsøkte Jesus og ble helbredet, hadde alle en rett holdning til ham. Jesus selv sier at skal vi bli helbredet av Gud, må holdningen være rett. Sannelig sier jeg dere, den som ikke tar imot Guds rike som et lite barn, skal slett ikke komme inn i det. Det som særpreger barn, er at de har en ukomplisert tro. De er åpne, mottagelige, når vi gir dem noe. Her sier Jesus at dette er viktig for å kunne oppleve at Guds rikets kraft kommer inn i det. Vi må være åpne, mottagelige og forventningsfulle. La oss ta noen eksempler fra Bibelen som bekrefter denne sannheten. Kong Herodes møtte en gang Jesus. Bibelen sier at han håpet å få se et tegn av ham. Jesus svarte ham ikke et ord, og gjorde ikke noe for å oppfylle hans ønske. Kong Herodes krevde et mirakel av Jesus. Hans ønske var ikke drevet fram av et behov. Han ba ikke Jesus om å bli helbredet for en sykdom. Kong Herodes ønsket at Jesus skulle gjøre et mirakel for å underholde ham. Ingen kan kreve et mirakel av Gud. Dessuten, Gud gjør ikke mirakler for å underholde. For å oppleve et under, trenger vi å ha de rette motivene. Her er 3 eksempler på mennesker som hadde de rette forutsetningene for et mirakel, og som fikk bønnesvar. Jesus møtte en gang en mann som var født blind. Jesus laget en jorddeig av spytt, smurte den på øynene hans, og ba ham om å gå og vaske seg i en dam. Mannen gjorde det uten å stille mange kritiske spørsmål, og kom tilbake seende. Her er nøklene, villighet og tro til å handle på Jesu ordre. En gang kom en spedalsk mann til Jesus. Han falt på kne for hans føtter og spurte ydmykt, «Om du vil, så kan du gjøre meg ren.» Han fikk medynk med ham, rakte ut hånden, rørte ved ham og sa, «Jeg vil bli ren.» Og straks forlot spedalskheten ham, og han var ren. Hva er det med denne mannen som gjorde at Jesus helbredet ham? Han viste ydmykhet og behandlet Jesus med dyp respekt, falt på kne foran ham og ba en ydmyk bønn. En kongelig embetsmann kom til Jesus og ba ham komme hjem til hans hus for å helbrede hans døende sønn. Mannen var desperat,
Men Jesus hadde en annen plan. Han svarte, «Gå hjem, din sønn lever.» Mannen trodde de ord Jesus sa, og gikk hjem. Det er to ting som særpreget denne mannen. Han kom med en stor nød og ba en bønn fra sitt hjerte. Dessuten trodde han Jesu ord og gikk hjem. Hans sønn ble helbredet i samme stund. Her er det nød og en levende tro som er stikkordet på den situasjonen. Konklusjon. Vi blir helbredet på Jesu premisser og kan derfor ikke kreve et under. Jesus er Herre, ikke vi. Vi trenger å ha et villig og åpent hjerte og vise en ydmyk og respektfull holdning overfor Gud. Og til slutt, vår bønn må komme fra et hjerte i nød, og som i barnlig tillit tar Jesus på ordet og tror at han vil helbrede. Tidligere i år besøkte jeg menigheten Familiekirka på Myre i Vesterålen. Det ble en suksessrik kveld der folk ble både frelst og helbredet. Det var en vakker høstdag som møtte Svein-Magne Pedersen da han besøkte Myre i Vesterålen. Myre er et lite fiskevær med drøye 2000 innbyggere som ligger i Øksnes kommune. Pedersen besøkte pinsemenigheten Familiekirka, og dette var hans tredje besøk i menigheten. Mange hadde møtt opp for å høre ham preke, og flere hadde reist langt for å få forbønn. Pedersen forsynte Guds ord, og mot slutten av talen var det flere som søkte frelse. Etter møte og utover kvelden og natten ba Pedersen for de syke som ønsket forbønn. Arnfinn Gråvassbakk fra Engan hadde i nærmere 10 år slitt med en voldsom øresus, men da han dro hjem var hørselen god. Jeg hadde jo en øresus i mange år, så det var jo akkurat som jeg satt med en elvfors og hørte noe elva susa. Og av og til så hørtes det ut som musikk som spiller inn i ørene. Hva er årsaken, tror du? Nei, jeg vet ikke, han har jobbet mye på båt og vært i nærheten av maskinrom og motordur og alt sånne ting. Det kan jo være det som har gjort det. For det er jo fiskeryske jeg har holdt på med. Og bor i båten, der det er mye larm og sjø, og kanskje vært litt uvøren og ikke brukt hørselvern og sånne ting. Ja. Så hvordan har hverdagen vært gjennom årene med dette her? Men det er jo kveldene som er best, når man har sett seg ned og sett still. Om kveldene så har det jo vært mange ganger. Forferdelig det har hørt på. Vi er jo helt sliten både, og trøtt og sliten i høy og alt ut av det der. Vi er jo det. Og helt til at jeg nå kom hit i dag, så fikk jeg forbønnet der, så var det jo så nok skjedd nå. Så her og nå, så er det stille. Tor Arnold Andreasen fra Leknes hadde i flere år slitt med dårlig syn. En operasjon reddet synet hans, men konsekvensene var at han fikk tunnelsyn. Det skapte utfordringer i livet. Det utviklet seg til slutt, så skulle de prøve en operasjon på det ene øyet. Og så opererte ingen ventil for å slippe ut trykket. Og det endte med at jeg fikk et kikkertsyn på høyre øyet. Hva sa legene for noe? Nei, det var ikke til å unngå når det var gått så langt. Det måtte bli sånn som det var. Minus var jo det at jeg måtte bruke briller hele tiden. Og var uvant med å bruke briller. Så glemte jeg brillene. Og kom på jobb, så hadde ikke jeg briller. Og briller hele tiden. Inntil jeg fikk det innarbeidet at de måtte følge meg. Hvor jeg enn var henne. Ja. Og hvis du ikke brukte brillene, da så du svært dårlig? Nei, spesielt bokstaver og skriv og les. Og det var jo det som var min jobb hele dagen. Jeg var jo ingeniør og satt med viktige papirer. Fortell litt hvordan du opplevde det da han ba. Jeg opplevde en varme, rett og slett. Inntil han sa amen og tok hendene bort 2 ganger. Og da så det ut som det var nymalt og vasket her i lokalet. Men nå opplever du at det har blitt bedre? Jeg opplevde noe som ikke jeg har hatt på mange år. Britt Moen Møllersen fra Bodø var med på å arrangere møte på Myre og spilte piano under lovsangen.
Da Pedersen besøkte Myre I 2010, opplevde hun å bli helbredet for en grusom tannverk. Helt forferdelig. Jeg vurderte om jeg det hele tatt kunne reise til Myre og være med på denne aksjonen, for jeg hadde så vondt. Og tannlegen I Bodø hadde sagt at han forstod egentlig ikke hva det var, og jeg var hos tannlegen på Myre mens jeg var her også. Og han kunne heller ikke gjøre noe, så jeg fikk bare smertelindring. Så skulle jeg være med her I en aksjon der han Svein-Magne skulle være med å spille piano. Så mens han driver og ber for folk, så sier han plutselig, her noen som har ondt nede på høyre siden I munnen, I en tann. Jeg vil du skal si fra hvem du for sånn at du ikke går glipp av en velsignelse. Og da gjorde jeg det. Og han ba for meg, og jeg kjente ikke noe der og da, men jeg lot være å ta smertestillende den natta, bare for å prøve Gud. Og jeg sovna og våkna neste morgen og lurte på, jeg har ikke vondt. Jeg torde ikke å si noe om det, for jeg var så redd for at det ikke skulle holde. Men det visste jo det at det var jo faktisk en helbredelse. Jeg var helt god I tannet. Og det som ble litt morsomt var når jeg da kom hjem til Bodø og gikk til tannlegen, så kunne jeg fortelle henne at tannet mi var god. Og jeg fortalte at jeg hadde vært bedt for, og at Gud hadde gjort et under I tannet mi. Og det synes han tannlegen her var helt fantastisk. Han sa jo bare at han synes, ja han forstod jo det at min Gud kunne gjøre mer enn han kunne gjøre. Så det var jo et fantastisk vitnesbyrd. Når Jesus kommer på banen, da først det at alt kan skje. Solveig Brun var godt fornøyd med besøket til Pedersen. Hun pastor for menigheten Familiekirka som arrangerte møte. Vi jo en liten menighet I Vesterålen, Myre I Vesterålen. Vi opplever at Gud gjør store ting I oss og blant oss, og vi ser at Gud rører ved mennesker. Så vi opplever virkelig at Gud gjør nye ting. Fortell litt om hva du synes om møtet. Det har vært et veldig flott møte. Mykje folk, og vi har sett at Gud har gjort store ting I mennesker sine liv. Og det mange som har blitt berørt av Gud. Så det har vært en flott, flott dag. Sykdom og lidelse florerer som aldri før blant oss. Antall kreftsyke øker. Nye sykdommer dukker opp. Noen av dem finnes det ikke gode medisiner for. Som aldri før trenger folk å høre at Gud deres lege. Han sier selv, «Jeg Herren din lege». Selv kalte Jesus seg for lege. Om seg selv sier han, «Det ikke de friske som trenger til lege, men de som har det vondt». Jesus vil helbrede oss først og fremst fordi han elsker oss. Bibelen sier, «Og da han steg I land, fikk han se mye folk. Han kjente indelig merhynk med dem og helbreda de syke iblant dem. Han helbreda alle syke da, og han ønsker å gjøre det samme nå, for han har ikke forandret plan og strategi. Men hva skal du gjøre for å ta imot helbredelse? Her noen punkter på det. For det første, du må ha et indelig ønske om å bli helbreda. Jesus spurte en syk, «Vil du bli frisk?» Dernest må du kjenne til løftene I Guds ord. Det gir deg en bibelsk rett til helbredelse. Og her står det, «Og alle som var syke helbredet han». For det andre, du må fjerne eventuelle hindringer for din helbredelse. Ingen av oss feilfri, men en utilgivende sinn med hat og bitterhet mot mennesker kan være et hinder. I Fader vår ber vi, og forlate oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. For det tredje, du må ha en hjertetro. Det ikke nok å tro at Gud kan helbrede deg. Du må tro at han vil gjøre det. I Bibelen leser vi om en blind mann som kom til Jesus og ba om å få syne igjen. Jesus sa til han, «Gå bort, din tro har frelst deg.» Og straks fikk han syn igjen og fulgte ham på veien. Mannen ble helbredet gjennom sin tro på Jesus. For det fjerde, du må ta imot helbredelse gjennom en trosbønn. Bibelen sier, «Og troens bønn skal hjelpe den syke, og Herren skal reise ham opp.
ta imot helbredelse ved at du nu ber sammen med meg. Hvis du i stand til det, kan du i tillegg utløse din tro ved at du legger din hånd mot min hånd på skjermen. Nå skal jeg be for deg. Vær åpen for et under. Takk, Jesus, for at du gjennom ditt ord gir oss tilbud om helbredelse. Takk for at du på korset betalte for alle våre synder og sykdommer. Nå bryter jeg sykdommens makt og befaler den å forlate den sykes legeme. Ryggplager, prolaps, slitasje, ischias, alle former for kreft, hørselsproblemer, angst og depresjoner, schizofreni og andre psykiske plager, grønnstær, gråstær, alle øyesykdommer, søvnproblemer, krystallsyken, ME, astma, plattfot, alle hjerteproblemer, kols, sukkersyke, fibromyalgi, leddgikt, Bechdrevsykdom, Scheuermannsykdom, demens, Alzheimer, ulcerøs kolitt, kronsykdom og alle andre lidelser. Takk for at du vil helbrede syke i dag, enten det skjer straks eller det kommer etter hvert. Vi ber også at du beskytter og bevarer oss alle fra sykdommer og lidelser. Amen. Etter over 40 år i denne tjenesten er min erfaring denne. En helbredelse kan komme fort, eller den kan komme over tid. Og noen ganger må vi be flere ganger for at noe skal skje. Gi aldri opp. Ta kontakt med oss hvis du blir frisk, eller hvis du ønsker mer forbønn. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Til slutt vil jeg be for deg som trenger åndelig helbredelse. Du ønsker å få tilgivelse for dine synder og bli frelst. Kanskje lurer du på hva du skal gjøre for å oppnå denne kontakten. Det er fire ting du trenger å få vite for å kunne ta imot Jesus i ditt liv. For det første, vit at Gud er glad i deg. Bibelen sier, men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Dette til tross, vårt rulleblad er ikke godt nok for Gud. For det andre, vit at din fortid er et hinder. Vi alle har mange ganger brutt Guds bud om sannhet, kjærlighet og renhet. Gud er uendelig god, men han er også pinlig, nøye, hellig og rettferdig. Bibelen skiller Gud som dommer. Som en jordisk dommer må også Gud dømme lovbrytere. Synd og synderen må dømmes. Bibelen sier, han lar ikke den skyldige slippe straff. For det tredje, vit at det finnes en redning. Guds eneste sønn, Jesus Kristus, var villig til å rydde opp i rotet. Han forlot himmelen og ble født som et menneske. Siden han var Guds sønn, kunne han leve et feilfritt liv. På slutten av sitt liv ble han fanget og dømt til døden, selv om de ikke fant noe skyld hos ham. Mens Jesus hang på korset, brukte Gud Jesus som skyteskive for sin vrede over vår synd. Straffen over våre synder rammet ham som var totalt syndfri. Bibelen sier, straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. For det fjerde, vit at du må ta imot Jesus personlig. Takket være Jesus er alle mennesker potensielle himmelborgere, men bare et fåtall har tatt imot fribilletten til himmelen. Jesus sier, se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham. Det tar bare sekunder å be Jesus om å komme inn i vårt hjerte. Nå skal jeg hjelpe deg til å invitere Jesus inn i ditt liv. Be etter meg, høyt eller stille. Jesus, jeg har syndet mot deg og trenger å bli frelst.
Jeg tror at du på korset betalte for mine synder. Du stod opp fra de døde og lever i dag. Nå vil jeg vende meg bort fra min synd og be deg om å bli sjefen i livet mitt. Kom inn i mitt hjerte i dag og tilgi meg alle mine synder. Jeg vil leve resten av livet for deg. Takk for at du har frelst meg i dag. Amen. Gratulerer! Hvis du ba denne frelsesbønnen, vil vi gjerne sende deg et frelseshefte. Vi har det på norsk og flere andre språk, blant annet spansk, portugisisk, russisk, arabisk og engelsk. Ta kontakt med oss snarest. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Da gjenstår det bare å takke for i dag. Vi ses i et annet program. Gud velsigne deg.